I 1387 blir to menn stevnet fordi de uten lov og dom har tatt fra biskop Øystein Alagar og Alafiske som ligger videre Elgelid i Uniliedal i Oslo er biskupsdøme. Uniliedal er det nåværende Enningdalen, Norges sydøstligste hjørne med Sverige på tre sider. På et par steder i Enningdalselven drives fremdeles ålegårdsfiske som i middelalderen, og dessuten anvender man i mindre elver og bekker en enklere innretning som kalles åleslag. Ålen gyter i Sargassohavet. De små gjennomsiktige ålelarvene begynner straks sin vandring. Efterhånden forandres utseende, og når de er blitt 6-8 cm lange kalles de glassål. Slik når de kysten. Så begynner vandringen i vassdragene hvor de utroligste hindringer forseres. Det gjelder for eksempel denne fossen i Elja, som danner grense mellom Norge og Sverige. Her går ålen på siden av det 20 meter høye fossefallet, i dugget gress over våte berg. Allerede under vandringen går glassålen over til å bli gulål. Efter noen år i sjø og tjern endrer den igjen karakter og blir blankål med kullsort rygg og hvit buk. Da er den blitt kjønnsmoden og starter sin gytevandring tilbake til Sargassohavet. Også nå møter den imidlertid hindringer, men denne gang kunstferdige fangstinnretninger laget av mennesker. Dette åleslaget ligger på svensk side litt lenger opp i Elja. Det har usedvanlige dimensjoner, noe som skyldes at elven egentlig er for stor til slagfiske. En langt vanligere type er dette slaget, som bokstavelig talt står midt på landegrensen. Hogsbekken er grensen mellom Norge og Sverige, nærmere bestemt mellom Enningdalen og det tidligere norske Bohuslän. I prinsippet drives fiske vekselvis av den norske og den svenske grunneier, mens all fangst skal deles likt. Fangstmetoden er enkel. Over et stryk i bekken bygges en demning med åpning for en trerenne som fører til en stor kasse av spileverk. Her blir ålen liggende mens vannet siver igjennom. Ordet sla har grunnbetydningen å gli. Herav følger den avledede betydning skrånende plan. Det er med andre ord den skrå rennen hvor ålen glir, som har gitt opphavet til betegnelsen på hele fangstinnretningen. I dag er det masse røane fra den svenske gården som har eftersynet med slat. Først stenger han for vanntilførselen, og når vannet dessuten er rent ut av kassen, går han oppi for å hente nattens fangst. Det er nemlig på natten ålen vandrer fra vannene, fortrinnsvis i mørke høstnetter med regn og vind. Når åleslaget er tømt for fisk, åpnes rennene igjen, og slaget er klart for ny fangst neste natt. Viktigere er ålegårdsfisket i Enningdalselven, kjent fra tvister i 1300- og 1400-tallet. Den gang tilhørte det biskopen i Oslo, deretter kongen og i nyere tid grunneierne. I de senere 100 år har fisket spesielt vært knyttet til fire gårder som alle hadde halvannet bispepund ål i sin landskyld. Her ser vi resten av ålegården under den svenske eiendommen Elin, det gamle Elgalid vi hørte om i 1387. 4 kilometer lenger nord lå en ålegård under Bråttorp, det gamle Bruartorp. Det er stadig brosted her, og ved omlegging av broen for en del år siden ble stryket, og dermed ålegården ødelagt. Noen få stenkast nordenfor, men på motsatt side av elven, ligger Signebøen ålegården. Denne er fremdeles i drift. Selve fiskeredskapen heter kass, eller i stedlig uttale kass. Ord betyr egentlig kurv.
Opprinnelig har den altså vært flettet av rottrevler, bast eller lignende, men senere av garn. Nettet er festet til nederste del av en treramme som er ca. 2 meter lang og ca. 60 cm bred, litt varierende efter forholdene på stedet. Betegnelsen kass brukes i dag både om hele redskapen og om nettposen spesielt. Denne kassen er bundet av en mann som levde fra 1823 til 1908, og som var eier av en fjerdedel av gården Kitterud. Det karakteristiske for en riktig bundet kass er at den har en avsmalnende form som ender i en lang, trang strømpe. Ved åpningen er kassen stormasket, efter hvert reduseres maskevidden, og i strømpen er maskestolpen bare ca. 8 mm. Dette er Kitterud-ålegården som ligger kort syd for Ellin-ålegården, men altså ved elvens norske side. Disse ålegårdene stenger hvert sitt løp i elven, men mellom går et tredje løp, Kongsrenna, som man ikke har lov til å stenge på grunn av de nedenforliggende ålegårder. Det er kveld og tid for å sette kassen. Arne Kitterud bærer en og en kass ned på broen og setter den på plass. Ålegårdene er gjerne konstruert slik. Et trekantet kar av tømmer og sten på land, i dette tilfellet erstattet med en granitsten, og et tilsvarende kar på en liten holm i elven. Karrene må ha en av sine spisser mot strømmen for ikke å bli ødelagt under fløting eller isgang. Fra kar til kar er det en bro av 2 eller 3 tømmerstokker med sammenbindende strøbord. På frastrømsiden ligger det enda en tømmerstokk, noen tommer fra broen og i samme plan. Rett under sistnevnte stokk ligger en bunnstokk, strekstokken, som det er hugget et rettvinklet spor i, slik at kassen har noe å støtte seg mot på bunnen. Inntil strekstokken og i strømmens retning er lagt store, flate stenheller langs hele stokkens lengde til beskyttelse for kass og fisk. Det ble en bra natt. Riktignok er den ene kassen gått i stykker og fangsten tapt, men de andre 4 kassene er stinne av håp. Arne Kitterud tar opp en kass av gangen og bærer den opp på land. Betegnelsen ålegård betyr ålegjære, altså ålestengsel. Dette stemmer med den stedlige dialekt hvor det for eksempel heter stengård, ikke steingar eller steingjær. Den samme betegnelse brukes i Danmark og i tidligere danske og norske områder i Sverige, men særlig interessant er det at man i forbindelse med slikt fiske har brukt formen gård, også i Rogaland, hvor man ellers sier gar. Både i Sogndal og Gjesdal finnes nemlig gårdsnavnet Ålgård, og for begges vedkommende er ålegårdsfiske kjent i middelalderen. Dette kan tyde på at fiskemetoden, sammen med betegnelsen ålegård, har vandret fra øst mot vest.
Først efter at den siste kassen er brakt på land, blir kassene tømt. Her er gjennomsnittsstørrelsen adskillig bedre enn i Slat. Men så kommer da også ålen fra blant annet store, næringsrike sjøer som Bullarsjøene og Kornsjøen. Lenge var Kitterød delt i fire like store bruk som hadde lik andel i ålefisket. I senere tid er det skjedd en ytterligere oppdeling, slik at fisken nå er delt i 2/4 parter og 4/8 parter. I prinsippet har disse forholdstall vært lagt til grunn for vedlikehold av ålegården, for plikten til å holde kass. Tidligere var det plass til 8 kass, slik at det ble 2 på hver fjæring. For plikten til å røkte fisket, og for deling av den samlede fangst. Noen av brukene har eller hadde sin bebyggelse ved elven, mens de 2 fjæringsgårdene har sin bebyggelse 1 kilometer lenger vest. Skikken har i nyere tid vært at uansett hvem som fisket, ble hele fangsten båret den 1 kilometer til høven, hvor det skjedde en deling i 2. Unntak gjaldt når det var høven som fisket. Da ble første deling foretatt hos naboen på Nestua. Det er det som skjer her. Anna Halvorsen på Nestua deler fangsten i 2. Den ene halvparten bringer fiskeren med seg for videre deling mellom høven, Holte og Utenga, mens den halvpart som blir igjen på Nestua, senere deles med Sørstua og Snippen. Det er rype, så stor er nok aldri fått det heller. Ja, det er rype, så stor. Sånn her i kultinga har jeg fått. Ja, sånn har han jo fått. Gjennom får du ta vekk den her, liksom ikke ned. Det er tyge gjennom. Ja, skjønner. Den små åren stekte man, mens den enda var fersk. Resten ble nedsaltet i butter. Denne ålen ble nesten utelukkende anvendt til ålesuppe, og representerte en viktig tilskuddsnæring gjennom hele vinteren. For tiden følges ikke de gamle regler fullt ut. Det er sammenheng med befolkningsstrukturen på disse brukene, nemlig antall, alder og kjønn. I dag er ålefisk i Enningdalen tilsynelatende på hell, det være seg slafisket som ålegårdsfisket. Man skal imidlertid ikke se bort fra at det igjen kan ta seg opp. Faktisk representerer det nemlig en ekstra ressursmulighet for de berettigede gårder.